Kjære medlem, de siste årene så har vi opplevd en helt enorm vekst som parti. Vi har vunnet 3 valg på rad, det er partiet som har gått mest fram. Og vi har hatt medlemsvekst 6 år på rad, men vi må vokse videre. For vi trenger nå et Senterpartiet, der skal vi ha tjenester nær folk, der skal vi bygge hele Norge. Der skal vi sikre nasjonalt eierskap til naturressursene, der vi skal ha en avgiftspolitikk som ikke gjør at forskjellene mellom folk blir større. Så vi dyrker jorda vår og ha god mat. Men så har vi fått det. Så må du hjelpe meg å verve litt. Spør en venn. Spør noen du vet som stemmer Senterpartiet. Betal kontingenten selv, så at du blir et sterkest mulig lag. Det var nesten 400 000 som stemte på oss i fjor, så potensialet er enormt. Så ta gjerne kaffekopp med noen, og så spør du, hvilken blir medlem i Senterpartiet du, da?